Helt for jævlig. Jeg våkner ofte opp om netten, som oftest tar jeg hjelpes av seng. Nervene mine er helt ødelagt. Ikke får jeg til å drikke ordentlig av kaffekoppen min uten at jeg skjelver som en bestefar gjorde rett før han fikk hjerteinfarkt. Jeg forstår. Så det her skjedde altså for 2 dager siden. Var det noe du så etter? Så sent? Nei, egentlig ikke. Jeg liker bare å ta meg en luftetur med modig jord før jeg legger meg til kvelds. Så har du snakket med din kone angående saken? Kona mi forlot meg for 2 måneder siden. Så jeg tror at det ikke var det for henne. Noe som er bare tull. For jeg satt allvei og så på at hun satt og strekket mens jeg kikket TV. Du har hatt maks uflaks i siste forståret, men Odin, er du temmelig sikker på at du så et troll ute i skogen? Det høres veldig urealistisk ut at et sånt tilfelle skulle ha skjedd. Om jeg er sikker? Jeg har opplevd mye rart i livet mitt, jeg skal fortelle deg. Krigen, Elvis, Vietnam, hippiebevegelsen, Star Wars, Rubiks kuba, internettet, hva som helst. Når jeg først befinner meg i en situasjon der jeg stirrer et stort ravstygt troll i hvitøyet, da vet jeg at det er hverken koffein eller nikotinet som står bak. Ja. Takk for historien din, Odin. Den var meget interessant. Jeg tror vi konkluderer det her møtet med at du blir videresendt til St. Olavs for hjerneskanning. Kan du bable til veit? Jeg har kommet frem til det at du har svært tydelige trekk på schizofreni. Men før du kan si noe for sikkert, så må vi skanne hjernen din. Hvordan i all verden har du kommet frem til den konklusjonen? Fordi på vårt siste møte sammen påstod du at utenomjordiske vesener hadde bortført deg i en UFO før de hadde levert deg tilbake dagen etter. Møtet før der igjen sa du at en hemmelig organisasjon ved navn Illuminati hadde prøvd å anskaffe deg som styremedlem. Og gangen før der igjen så hadde du visstnok hatt en samtale i hagen med din bortkomne tvillingbror, en som du ikke har møtt før. Og en som du ikke har møtt igjen siden da. Ja, det er noen kvinnfolk da. Jeg har 10 i skilleren. Men alt her stemmer jo. Ja, Odin, det er jeg sikker på at jeg gjør. Jeg skal prøve å skaffe en time hos St. Olavs for deg. Nå vil jeg at du skal gå rett hjem og bare slappe av, og ikke tenke på noe mer troll og alt annet fjas og mas. Du tror på meg, en dumme kjerring. Så, Odin. Jeg er for å hjelpe deg. Vil bare ditt aller beste. Jeg skal batte meg til du finner bevis på at det er troll oppe i skogen der. Om det er det siste jeg gjør, så skal du få ete ordene dine etterpå. Ha det bra. Hei du, min gode mann. Hva gjør du langs veien her? For å finne troll, muligens drepe deg. Enn du? Hva du står her og gaper etter? Troll, ja, sier du. Nei, jeg skulle bare til seters for å gjøre meg feit, helt til jeg har noen skumle lyder fra skogen bortpå her. Men nå som det først ender troll, så kan det godt være sånne skapninger som har laget sånne lyder. Aha. Heter du også? Kallbark. Odin Hamarøy Myklebust Finnseth. Jeg er Sæters, sa du? Ja, jo, jeg har slekt her, skjønner du. Og kanskje jeg er fremtidig kone. Oi. Trives der da, skjønner jeg. Gjør deg feit og sånn, sier du? Ja, det er ikke noe jeg er så feit av bygda her. Nå er det med skolekantina begynner å bli sunn. Ja, det er helt for jævlig. Jeg får se meg innover til skogen. Hører jeg rett? Beklager. Du har vel ikke tenkt inn i skogen? Så ikke det var troll inni her da? Du kan jo være ekstremt farlig. Jeg regner noe med. Og derfor jeg skal inn der og ta bilde av det, så jeg kan vise til at jeg er ganske så ubrukelig psykolog. Jeg er ganske så ubrukelig regjering. Og hvis jeg er heldig, så blir jeg toppsjef i Illuminati, i stedet for styremedlem. Ikke er du, Odin. Du kan jo bli drept. Ok, jeg blir med.
for noe plass dette her? Graver. Hvilket opplegg er det? Et feilfritt opplegg har ikke kommet til å snoke etter ting de ikke skulle ha snoket etter. Ta så sett deg ned. Det har seg vel sånn at det ikke er noe troll oppi her, da. Det er bare du som har satt opp høyttalere for å spille trolllyder. Bra måte å skremme bort offentligheten på, sånn at vi får brygga heimbrent i ro og mak. Jeg tror egentlig når det først kommer trollbrød fra skogen, at det er først da folk kommer og sjekker hva som foregår. Det kan hende. Men så langt unna Einolsen så er du dum nok til å komme hit. Solodin, har du den siste ord? 10 for 10-like. Hæ? Helsen bessfar. Det var modig gjort det du gjorde oppe i skogen, Odin. Beklager for at jeg tviler på. Hvordan kan jeg gjøre meg selv tilgitt? Du kan starte med å si unnskyld. Unnskyld.